Kvelden 17. juni er vi endelig samlet for å gå ombord i Blenheim, som skal ta oss med til Amsterdam. Japaneseren ble mektig populær da han begynte med å navne tørklærne våre med japanske skrifttegn. Det tegner bra for turen, med rolig sjø og strålende sol. Her passerer vi Hoek van Holland, som markerer innseilingen til Amsterdam. Som kjent ligger Holland under havets overflade, og vi skal her senkes 1,5 meter ned. Med lange reise inn til byen, har vi utsikt over et vakkert landskap. Thank you.
Trafikken på kanalen tettner til, og omgivelsene for øvrig merker vi at vi nærmer oss Amsterdam. Hindre oss å sette beina på hollandsk jord. Hotel Kok, som skal være vårt tilholdssted og utgangspunkt under vårt besøk i Holland. På vår første sightseeing, og den går til Rotterdam. Og et markert trekk i bybildet er Euromast, som er 175 meter høy. Halvveis oppe er restauranten, men vi skal helt til topps.
Under vårt besøk i den norske sjømannskirken fortalte sjømannsprest Sigurd A. Svensen om virksomheten, og husmor Klara Slottnes serverte brus, kaffe og nystekte vafler. Høydepunktene var et besøk hos den neste norske Kisver Kerk i hans egenartede kafé. Kerk og hans forlovede, Sally Bernander fra Hamresanden, har her tatt oss med en tur rundt i byen sin. Husene her i Hammerfest Allé er en gave fra Norge etter flomkatastrofen i 1953. Og Færkerk er også en ivrig amatørfotograf. Denne statuen er en gave fra byen, og det for sine bragder på skøyter. Tresko er alminnelig og brukt i Holland, og hvorfor ikke se hvordan de blir til? Besøk i Marken, et egenartet samfunn i utkanten av Amsterdam, hvor befolkningen til daglig bærer nasjonaldrakten. Leide vi drakter og kledde oss ut.
den svært så bekjente bygningen til den internasjonale domstolen i Haag. Madurodam var et svært populært og artig bekjentskap. Skjevningen er et ettertraktet badested, og vi fikk oss en dukkert. Vi fikk kjøpt pølser og chips. Det måtte jo selvsagt besøkes. Thank you.
Vi skal på nok en sightseeing-tur, men denne gang per båt. Ai. I dette strøket vokste det opp en pike som siden skulle bli verdenskjent, nemlig Anne Frank. Og her er verdens smaleste hus. Og det kan bli så alt for mye på en gang. Men denne mannen her fanger østers. Og i denne båten holder en hippiekonge til. Besøket i Amsterdam er slutt, og mens vi venter på båten smaker det med litt nistemat. Og hvem vet, kanskje det også faller litt på Kong Neptun på hjemreisen. En del av musikantene ble på en av sine ture i byen kjent med denne damen, som nå er møtt opp for å si farvel, og det faller visst svært så tungt. Se meg, har ikke vi vært her før? Og her er det mange som venter på oss. Og vi sier takk for en herlig tur.